Vi er i Trondheim her. Ser dere Fritz Gaustad? Det er det som har blitt om til GTEK i dag. Og i vinduet til høyre der, så solgte Gaustad-familien sitt første solcellepanel i 1976. Sol er ikke nytt. Soloppgangen, den skjedde for ganske lenge siden. Men først, sånn er vi i dag. Vi har holdt på i minst 35 år. Vi kan strengt tatt si 40, men vi er litt realistisk. Vi holdt det i Malvik, halvveis ute i Værnes herifra. Vi er helt trøndersk. Vi er eid av Gaustad-familien, Fjellset AS, Fosenkraft og Hila. Og vi er en elektroinstallatør. Det kan jeg holdt foredrag i 2 timer om, hvorfor jeg synes det er viktig. Men ja, vi har gjort masse anlegg. Jeg rekker ikke å gå gjennom alle. Men det jeg skal snakke litt om i dag er praktisk arbeidsplasser. Dere hører selv, jeg er ikke trønder. Jeg har skapt 2 trøndere. Men det skaper arbeidsplasser og trøndere, tydeligvis. Der ser dere igjen det solcellepanelet opp til høyre der. Det var 11 watt. Det kostet 10 000 kroner i 1976. I dag så får dere 300 watt-panel til en tiende del av det. Vi snakker en prisnedgang på 99% i praksis. Og i midten her så er det kanskje Norges første solcellereklame for installasjon. Og det at Norge var det største marked for sol for en del år siden, det var rett og slett fordi blant annet GTEK solgte hundrevis av sånne her panel på 70-80-tallet. Der, det første nettilknyttet anlegget i Norge, 1993, i forbindelse med OL, det var på 2,7 kilowatt, og det var svært da. Det var nok Norges største solcelleanlegg i mange, mange år. Det anlegget funket fortsatt. Vi har byttet en vekselrøter, men ellers så går det anlegget av seg selv. Dette er det GTEK hovedsakelig driver med. Vi stikker langt til fjells og skaffer strøm der ingen skulle tro at noen kunne trenge strøm. Unnskyld, hva er det? Yes, og det er det vi er veldig gode på. Til venstre ser dere Åkernesrenna. Der har vi overvåkning i lag med NVE. Og ikke minst fra vg.no, mann. Det er 1% som har falt ned. Vi følger med på resten av 99% der. Vi fikk veldig mye oppmerksomhet for det her. Det er et prosjekt vi jobbet med i 3 år. Rauelleren turisthytte. Og der har vi gått fra å levere strøm på små fjelltoppanlegg til at turisthytte her, som Hans Olav driver, nå sparer seg 16 000 liter diesel i året. Der har vi snekkere, vi har elektrikere, vi har en stor organisasjon som var med for å få til det her. Og det skal jeg prøve å nevne litt om nå. Jeg skal gjerne ha 50 minutter, ikke 5. Men her er typisk kompetanse og arbeidsplasser som vi har i GTEK. Mange gjør flere ting her, men vi har installatør, vi har elektriker, ingeniør, IT, automasjon, maskin, generatorarbeid, folk, energiberegninger, prosjektledelse. Dette her er bare en liten liste av hva et solfirma typisk bør ha og har. I GTEK så har vi en god del av det her. I tillegg så må vi snakke med snekkerne, vi må ha med oss arkitekter. Vi trenger en del helikopterpiloter, vi trenger frakt, kran, sikring, vask, stillas, blikkenslager. Det å installere et solcelleanlegg gir ekstremt mye arbeidsplasser. Og det er absolutt verdt å investere i det. Ikke minst leverandørindustrien. Her ser dere et bilde fra Os kunst- og kultursenter. Det var Norges største solcelleanlegg i 2011, når det stod ferdig. Der er det norskprodusert festeskinne, som vi bruker den dag i dag. Ballasten vi bruker på flate tak er produsert i Norge. Vi får delvis silisiumen fra Norge. Vi bygger skap og tavle, elektriske, og får automasjon i Norge. Og vi kjøper skilt og merking fra Norge. Så det er ekstremt mye tilleggseffekter av å ha en solbedrift. 2 minutter igjen, kanskje? Jeg har egentlig hoppet ganske kort over. Ja, vi skal ha en del spørsmål nå, Anne. Men på en måte min drøm er at dere hører, jeg er jo yngre enn firma. Jeg har 2 gutter nå, og når de er 15 år, så vil det å drive med sol være et helt naturlig yrkesvalg. Jeg håper jeg kommer til å velge det. Men mitt hovedbudskap må være at nå må vi slutte å bygge nytt, eller rehabilitere nytt i Norge uten å tenke sol. Det som vi gjorde i 2018. I 2020 og 2021 så gir ikke vi det lenger. For vi har ikke tid til å vente. Vi har ekstremt dårlig tid. Fra vi begynte på Rauelleren til realisering, så tar det 3 år. På næringsbygg, 2, 3, 4 år. Så den veksten, den må skje nå. Den må skje i vinter, den må skje i vår. Og forhåpentligvis så får vi være med på en del av det. Og så har jeg en siste slide, hvis jeg får lov. Den har jeg vist på en del foredrag før. Men den sier bare at vi har hatt noen muligheter her ganske lenge. Nå må vi slutte å vente. Sola må stå opp. Dette er Kong Olav, 1982.
her i Trondheim. Sjefen min, Morten Gaustad, står der og viser en solcellepanel. Vi snakket 35 år siden dette her. Han likte det veldig godt da. Vi kan ikke vente 35 år til, altså. Vi må få til en god del så lenge vi har kongen vi har nå, i alle fall. Yes, spørsmål? Tipp topp. Det er jo moro å se historikken her, for da vet man jo hva man skal gjøre fremover også. Så tusen takk skal du ha. Det med arbeidsplassene er jo veldig interessant, for jeg tror det er en del som ikke vet så mye om det heller. Men får dere tak i denne arbeidskraften som dere trenger? Nei, på solkompetanse så sliter vi. Men for all del, tømrere er positive, blikkenslagerne er positive. Alle er positive, men de som bestiller, offentlig og kommune, de henger etter. Og det er litt sånn, det her er litt sånn utkjent. Vi har det som opsjon, og så kutter vi det i første prosess. Eller muligheter. Så nei, vi får ikke tak i all kompetanse vi trenger. Vi trenger mer. Det gjør vi. Men nå har vi jo NTNU med her i dag, så vi kan snakke med de om det etterpå. Hvis du ser på de erfaringene dere har gjennom de siste nesten 35 årene, da, kan solenergi ta en betydelig større andel av strømproduksjonen? Man hører jo alltid at i Norge så har man nok strøm fordi man har vannkraften, men man trenger mer strøm fremover. Ja. Nei, som Trine nevnte i denne NVE-rapporten, så er det snakk om at vi i 2030-2040 kan klare en rundt 4% kanskje av strømproduksjonen. Men det som er en sånn veldig fin tilleggsverdi av solenergiproduksjon er at i det et bygg, en privatperson, har solenergi, så blir han opptatt av produksjonen sin, fordi han har det på en app. Alt må på en app. Men så begynner han også å se på forbruket sitt. Så det er egentlig synergier i å ha produksjon og forbruk, men jeg tror at sol kan bli enda større enn det NVE tror, fordi det følger med så masse energifokus, og ikke minst vi har en generasjon nå som er lei av å vente. Nå må det skje. Men jeg har også noen solceller på taket, og da jeg fikk installert de, så sa vedkommende installatør at nå må du huske å sette på vaskemaskinen din, lade bilen din, og gjøre alt det du kan midt på dagen når det er sol. Det blir det billigste for deg, og da er man også mest energieffektiv. Sånn, ja. Ja. Da slipper man å frakte strømmen, den faktisk bare fra taket mitt og ned til bilen, og det er bare noen få meter. Ja. Så det må være en veldig effektiv måte å drive med strømproduksjon på. Ja, og ikke minst der er arbeidsplasser. Nøkken må lage den automatasjonen som gjør det for deg. Så sånn er det. Men du snakker om dette med arbeidsplasser. Hvor mange er dere på jobben hos dere nå? Nå er vi per dags dato 6 stykk. Ja, og dere kunne vært flere hvis det var større interesse? Veldig mange flere. Ja. Helt klart. Det hadde det vært lettere reguleringer og en større bestillerinteresse fra privat og offentlig, så kunne vi økt betydelig veldig fort. Og vi har folk som vil jobbe for oss, men vi må ha bestillingene først. Og da er siste spørsmålet litt. Hvis du på en måte skulle få en dag med norske myndigheter, hva ville du ha sagt til dem? Altså, jeg må bare forklare deg at dere må bestemme dere nå, for den produksjonen som du skaper nå, den gir deg en fast pris på strømmen i 30 år fremover. Og det er mye billigere enn disse strømselskapene som kommer på døra di. Så du sparer penger, og som sunnmøring, det er veldig fint. Ja, men jeg synes det var en veldig god avslutning. Tusen takk skal du ha. Applaus til deg.